Synnøve Rønnqvist Hafnor. Det blir 4-1 seier, gratulerer. Takk, takk. Det var en solid seier. Ja, en solid seier. Gøy å score litt mål. Ja, for deg synes jeg Porsanger der har scoret mye mål. Det har blitt ett mål på de tre første kampene. Ja, det var på tide å få åpnet målkontoen for flere, så det var deilig. Hva som gjør at det løsner i dag? Nei, jeg tror bare vi hadde god innstilling før kampen og generelt under kampen også, at vi var innstillt på at denne kampen skal vi vinne, og da er vi nødt til å score mange mål. Har du ikke hatt den rette innstillingen til deg da? Det si? Jo, vi har jo prøvd det, men med tap i forrige kamp så tror jeg vi var litt ekstra tent på å ta en seier her i dag. Mm. Og du skårer to mål. Det løsner for deg i dag. Ja, det gjorde det. Jeg liker jo, det er jo alltid kjekt å score mål, så veldig fornøyd med det. Du sier at du kommer nærmere målet etter en periode på midtbanen. Ja, vi har jo hatt litt skadetrøbbel i laget, så har vi jo vært litt lenger ned på banen, men endelig fikk jeg kommet meg litt nærmere mål, og da er det som regel også lettere å score mål. Så. Er det stikk til trenerene på at du bør fortsette her? Ja, jeg håper jeg har fått lagt inn en god søknad, så man kanskje får lov til å bli der flere kamper fremover. De to målene dine, husker du dem, så du kan beskrive dem for oss? Ja. Første målet var jo et veldig godt forarbeid av Therese på høyre siden, der hun får lagt inn, og så klarer jeg jo først å prestere og sette ballen midt på keeper, men så er jeg jo så heldig at jeg får retur på den, så da får jeg satt den da til slutt. Og andre ballen er vel også et innlegg fra høyre siden, der den er, ja, så å si ferdig skåret, så får jeg nikke den inn på hodet på bakstolpen. Men et mål for målskøyre, så det, du er på rett plass, det er rett tid. Ja, jeg er jo gammel spiss da, så det ligger jo litt i blodet, så jeg liker meg for å nå det, gjør det. Gammel og gammel, du er kanskje litt oppe i årene, men du er ikke så gammel, men du har erfaring fra toppserien, ja. Både med Gran Bode og Røa. Ja, stemt. Men så er du tilbake i nord. Tilbake i nord, ja. La det opp i 2018, eller hva? Det har vært veldig mye skadeplager, så det har jo ikke vært spill på så like høyt nivå som før da, men jeg synes jo fortsatt at det er veldig kjekt å holde på. Mm. Det er det. Du spiller andre versjon i år her i Porsanger, men er det der du vil være, eller hva som ser fremtiden ut? Forløpig er jeg veldig godt fornøyd med å spille for Porsanger. Jeg synes det er fine jenter, og jeg synes nivået på spillere og lag er veldig godt. Så da er det artig å spille fotball. Mm. Porsanger er jo ett av tre lag som har mulighet til å spille om kvalifisering til første divisjon. Er det noe du kunne tenkt deg? Ja, absolutt. Det er i hvert fall greit å ha en målsetning om det. Så har man noe å jobbe mot. Så ja, absolutt. Da satt vi på at vi ser mer av deg, både i andre divisjonen og kanskje lenger opp i divisjonen senere. Ja, vi får se. Nydelig, tusen takk.